Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til min nye YouTube-kanal. I dag så skal jeg vise dere hvordan jeg lagde den tegningen her. So without further ado, la oss starte videoen. Så hvis du lurer på hvem i Hulesteget er, så er min navn Adrian. Jeg er en kunstner. Twitch-streamer på fritiden, YouTuber, egentlig veldig mye. Jeg driver sang også, utrolig nok. Men i dag så er dette her en redraw, som det kalles på engelsk, av en gammel tegning jeg gjorde i 2016. Så det en redraw går ut på er at jeg tegner en gammel prosjekt, og gjør den på ny, på en måte. Så her ser du hvor jeg har planlagt å ha lys. Jeg ser en sol, bare for å vise hvor lyset kommer fra. Så mitt tilfelle så skal det komme fra toppen av. Så ser du at jeg markerer med rødt der jeg skal sette lys. For det er der, når lyset treffer deg, det er der de punktene kommer til å treffe mest. Det som er litt viktig med lys er at du ikke velger for mye, eller prøver å finne steder som vil være ganske obvious å gjøre det. Så her ser du alle punktene nå markert, sånn sikkert hvor jeg skal ha. Det er også en god idé å så førlegge på farger, planlegge hvor du skal ha lyset før du begynner å fargelegge. Når jeg fargelegger, så farger jeg normaltvis med å bruke den mørkeste fargen først, og så legger jeg på lyset, for det er en veldig enkel måte å farge på. Så det anbefaler jeg veldig hvis du har lyst til å begynne å fargelegge litt bedre, så kan det være en god ting å gjøre. Akkurat i den tegningen her så slet jeg veldig mye med leppene, fordi jeg fikk sånn feil farge, følte seg. Men utenom det. Det er veldig gøy å tegne, og spesielt når du ser hvor flink du har blitt, eller i hvert fall, ikke for å skryte da, men jeg føler at når jeg tegner de gamle tegningene mine, jeg ser liksom forskjellen på dem fra kanskje 3 år imellom, så ser jeg ganske stor forbedring. Nå lyste jeg også opp huden, fordi den ble veldig mørk for meg. Så jeg måtte bare fikse litt med settings på opacity, nei, på luminositeten og lys, egentlig. Det er veldig enkelt å redigere, spesielt i Sai. Du kan også gjøre det på Photoshop, det er også enkelt å gjøre. I mine videoer så kommer jeg til å bruke Sai. Hvis du skal bruke et annet program som Photoshop, så finnes det masse gode tutorials der ute. Det er bare at hvis du skal ha tips fra meg, er det Paint or Sai jeg går mest for. Jeg kan litt Photoshop, jeg har laget noen tegninger, jeg kan vise det opp her oppe nå. Det er noen tegninger jeg prøvde å gjøre på Photoshop. Jeg er mest vant til Sai, jeg liker brush settings jeg kan sette der. Og jeg synes det er bare mye enklere å få det til. Men, you have your preference. Som du ser nå, så driver jeg og fikser på detaljene på fjeset. Legger til litt mer, noe som heter rendering. Så gjør det sånn at det blir litt bedre kvalitet, kan jeg si det. Jeg har funnet ut en veldig enkel måte å gjøre hår på, og det er det jeg skal gjøre. Før så drev tegnte sånn forskjellige detaljerte deler på håret, og det har vært veldig slitsomt, og det tar veldig lang tid også. Et viktig tips som du tegner, er at du går over hele tegningen, i stedet for å stå på og jobbe sånn flere timer på ett punkt, og så går du over til det andre og jobber flere timer på det punktet. Det er ikke noe særlig bra i lengden, fordi da vil ting vil se forskjellig ut. Hvis du skjønner. Her driver jeg med detaljene på kjolen. Eller merke til når jeg tegnet den at det skal egentlig være en sløyfe på det båndet rundt livet hennes. Men det skjedde ikke noe av. En av de mest tingene jeg gleder meg mest til er å legge på detaljer på leppene og spesielt øynene. Da får du, jeg føler at noen ganger så føler jeg at tegningen ikke blir så veldig bra, men med en gang jeg gjør det, jobber med de tingene der, så setter det tegningen til et annet lys. Og da blir jeg veldig glad, og da vil jeg gjerne fortsette mer, ikke sant? Så når jeg er ferdig med tegninger, jeg er teknisk sett egentlig ikke helt ferdig med dem, fordi at jeg har veldig mye ting jeg kan gå inn på dem og gjøre. Men jeg pleier å stoppe som regel når den er altså nesten ferdig. Men jeg vil jo si dem er ferdig, så. Og så ser du her, en god tips for litt med dynamikk i øynene, er å ta en svart farge, så tar du airbrush, og så tar du og lager en sånn shadow. Og da får du mye finere dynamikk i øyet, og det ser mye bedre ut, det ser du med en gang her.
Og her er det siste prosjektet å kunne se ut. Jeg har den andre på den venstre siden, som du kan se. Og det er ganske stor forskjell fra 2016 til 2019. Jeg føler meg glad. Jeg blir happy når ting går oppover. Nå kommer det til å være sånn sakte, men sikkert, så blir man bedre og bedre, bedre for hver tegning. Men tusen takk for at jeg så på videoen min. Vær så snill, lik, kommenter, eller hvis du er veldig snill, abonner til kanalen min for å få flere videoer som dette. Ha det bra!